Unnskyld meg, min gode mann, men kunne jeg forstyrre dem et øyeblikk? De ser så intelligent ut, så jeg kunne tenke meg å slå av en prat. Hæ? Prate? Hva det der borte? Kamera? Mikrofon? Skal jeg være på TV? På sett og vis, ja. Men ikke akkurat. Egentlig vil du komme på videotape. Så hvorfor ikke sette deg ned for et øyeblikk, så kan vi prate litt. Yes. Videotape? Er det samme som scotchtape, eller? God herregud, nei. Håper vi vil kunne bruke denne videotapen til å lære noen jolly gode singlekamera-production-teknikker. Og senere kanskje noen ting om cuts, bare editing. Du, hvorfor har du bare ett av de kameraene der borte? Hæ? Du, hadde ikke vært mye bedre hatt en bunch av kameraer da? Hadde ikke vært mye mer interessant? Vel, egentlig, sør, så kan vi lage en jolly god produksjon med bare ett kamera og med et minimal kapitalutlegg. Shit, det tenkte jeg ikke på. Vel? Vel, som du ser, min gode mann, så kan man få en production som er laget med ett kamera til å se like tøff ut som en som er laget med mer enn ett kamera. Og good heavens, vi kan få den til å se virkelig smasha ut. Jøss, hvordan i svarte gjorde du det da? Egentlig kan vi både skifte kameravinkel og overlappe action. Ganske enkelt, sør. Ja, sikkert. Overlappingsaction. Som du ser, min gode mann, så kan vi bruke både cut-ins og cutaways. Cut-in? Hva er cut-in for noe? Å herregud, det er da enkelt nok. Det er rett og slett et tighter shot av den foregående scenen. Slik at det kan bli en mismatch in action, hvis det skulle være et problem. Det skaper også en mer visuell detaljert production. Ja, ja, ja. Jeg har hørt om match action før. Ja, min gode mann. Det er en editeringsterm. Cutaways er akkurat det motsatte av cut-ins. Men veldig ofte blir cut-in brukt som cutaway. Generelt, en cutaway i et shot som inkluderer informasjon som var brukt i den foregående scene, men adderer interesse og brukbar informasjon om den overall scene. Får de alt dette ned, sør? Men det er mer, min uraffinerte venn. I single camera shooting, som i multicamera production, må vi være klar over den imaginære linjen. Vel, ikke så teit som disse klønete jump cut, som er en annen irriteringsterm, min dumme venn. Det tror du at det skal være noen av disse jump cuts i det showet her, da? Egentlig ikke. Hvis jeg har brukt overlappingsaction, cut-ins og cutaways. Ok, er det noe mer jeg trenger å vite for det showet her da, eller? Gode Gud, ja. Mye mer. Men hvis du følger noen enkle prinsipper, vil du selvfølgelig komme opp med et produkt som flyter helt naturlig. Naturlig flyt, kontinuitet. Jeg tror jeg har fått nok av dette. Nå er det slutt. Steider ut, ser jeg senere. Vel, min gode mann, å snakke med deg har vært en litt intoksinat opplevelse.